Tine Ise gir deg bedre pauser. Nummer 1. Don't you worry about them, 'cause apparently we got the wrong hair back, 'cause freckled cheeks and bad legs. Just smile it away. Har du noe du vil vise til verden? Last opp filmen din på iste.no, så kanskje din film blir den neste vi viser.